Roald Amundsen, Det største eventyret, en biografi, av Alexander Wisteng. Biografien tar for seg bordfaren Roald Amundsens liv og virke, fra barndom og oppvekst på Uranienborg i Kristiania, til Sydpolen og Nordpolen, og fram til han forsvinner under en redningsaksjon for Umberto Nobile. For å lese mer om boken, klikk linken under.